Till min far fick jag komma som ett barn. Jag hade gått med på öppna armar, kärlig omsorg, aldrig slit kärlighet jag hade med. Du är livet för mig, Jesus. Jag kan stå når stormen raser rundt omkring meg. Er jeg ankret til ditt verk på Golgata? Du er med, og jeg kan hvile, kjenne fred. Størst av alt, min frelser kjær. En dag vil bu fra himmelen komme. Jesus kommer for å hente hjem sin brud. Blir du Da vil jeg ønske alle velkommen til møtet her på Elim i kveld. Vi har jo en forsamling som til stede her, og så kommer det en større forsamling etter hvert. For vi gjør jo sånn at dette blir tatt opp, og så sendes det videre. Og det opplever jeg som en veldig velsignelse å kunne få forberede meg og vite det at det er ikke godt å vite hvor mange som får høre det ordet, og så kan det faktisk høres så mye lenger enn det vi kan nå ved å ha et vanlig møte her. Jeg nevnte det på tirsdagstreffet som vi hadde her, at det er litt spesielt å tenke tilbake på for meg, fordi at for 55 år siden så var jeg her i Heddal. Jeg var litt yngre enn jeg nå. Jeg var ikke mer enn 18 år gammel. Og det var det første stedet hvor jeg kom og fungerte som forkynner etter jeg hadde gått på Bibelskolen på Ansgar. Og vi hadde møter, og det var blant annet i april, akkurat for 55 år siden, så hadde vi møter i Heddal.
Og jeg var inkvartert, ikke så langt ifra der hvor Sigrun og jeg bor nå. Gunvor og Richard Berge hadde hus I Torbjørn Blindes vei, og jeg hadde et profetkammer der oppe I andre etasje. Så det mye som har skjedd siden da, men jeg veldig glad for å kunne få være her og presentere Jesus I kveld for deg. Og jeg kan si deg at det sterkere og herligere å være sammen med han og forkynne enn det var for 55 år siden. Amen. Vi bare legger møte I Herrens hender. Far, jeg priser og takker deg for vi kommet sammen I Jesu navn. Og jeg takker deg, Hellige Ånd, fordi du her. Og jeg takker deg fordi at du kan nå ut nå til mennesker som trenger å høre evangeliet om Jesus og bli frelst og bli helbredet og bli fylt av den hellige ånd og bli klar for himmelen. Takker deg for vi kan be om det, velsigne sangerne som synger og velsigne ordet som jeg skal dele. Vi takker deg for det I Jesu navn. Amen. Det jo salig blanding som har slått an tonen her. Det vårt faste sangensemble. Ja, jeg veldig glad for det. Og Kolbjørn Evensen, han skal innlede for oss. Og så skal du få lytte til Guds ord ved meg når det lir på. Men vær velkommen og kjenn det at her kan du sitte og høre. Og når du får anledningen senere også, så kan du høre det igjen og igjen. Og la det få gå inn I ditt hjerte, og den hellige ånd vil levendegjøre det for deg. Hva det vel som gjør at hjertet brenner? At takk og pris og himmelsk salighet. Hva det vel som gjør at alt som hender det gode tjener side, hvis du vet. Han elsker meg, se det. Som gjør at frem jeg iler skjønt onde makter her vil hindre meg og midt I striden sjelen stille hviler mens glad jeg går på korsets trange vei han elsker meg Se, det hemmeligheten. Det det svar som jeg kan gi til deg. Det skal å bli min sang I evigheten. Han elsker, ja, han elsker også Hva det vel som gjør at syndens veier meg ikke fengsler mer I unge år? Hva det vel som gjør meg mer enn seier? Skjønt I meg selv jeg ingenting formår. Se, det hemmeligheten. Det det svar som jeg kan gi til deg. Det skal å bli
sang i evigheten. Han elsker, ja han elsker også meg. Han elsker meg. Se, det er hemmeligheten. Det er det svar som jeg kan. Ja, som en innledning i kveld så hadde jeg egentlig tenkt å komme ut en hilsen til kanskje en person, kanskje du som nå ser på, akkurat har søkt opp internett og ser på denne her kvelden, dagen, etter hvert som hvor tid på døgnet du ser på det. Da håper jeg først at du fortsetter å se og høre på det som skal komme videre. Og skulle du være ukjent med evangeliet, så er dette en stor mulighet for deg til å bli kjent med Jesus, Guds sønn, han som kan frelse din sjel og gi deg evig liv. Og jeg har lyst til å hilse bare da med noen veldig sentrale vers som sier veldig mye om det å bli frelst og hva Jesus har gjort. Og da tenker jeg det som står i Johannes 3,16. For så har Gud elsket verden at han ga sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. For Gud sendte ikke sin sønn til verden for å dømme verden, men for at verden skulle bli frelst ved ham. Og et annet ord i Johannes 1,14. Hver den som tok imot ham, ga han rett til å bli Guds barn, de som tror på hans navn. Og hvis du sitter og hører på det her, kanskje det er første gangen du er inne på noe som vi kaller et evangelisk møte, og så for all del fortsett å se og få med deg alt som skjer i løpet av dette møtet, for det er en stor mulighet å kunne redde din sjel for evigheten. Og egentlig så er det jo bare en oppfordring fra oss som har blitt kjent med Jesus, at det er ikke noe annet som egentlig teller i livet, og livet er en ting, men evigheten er noe helt annet. Så jeg vil bare oppfordre igjen til å ta imot Jesus og ta del i det som han har gjort. Alt er gjort ferdig, så det er bare å si et ja til han. Så det vil jeg virkelig oppmuntre deg som ser på til å gjøre. Ja, Herre Jesus, jeg takker deg for det at denne muligheten som vi har, Herre. En ting er at vi kan sitte her nå og ha det bra og høre ditt ord, men tenk på den muligheten vi kan sende noe utover store områder, Herre. Og vi som følger litt med og ser på disse tingene som er lagt ut, så ser vi at det etter hvert så er det hundrevis av mennesker, i hvert fall hundrevis av treff, og mange som hører og ser på det som vi legger ut. Så, og det ligger der til nesten all tid, og kan brukes over lang tid, Herre Jesus, så det går ikke ut på dato. Jeg bare priser og takker deg, Herre. Takker at du skal velsigne Sverre i kveld, at han også i kveld har fått ord fra deg, Herre, som han skal dele. Takker for at du skal velsigne dem som synger, Herre, alle som hører, alle som er med her nå, Herre. De er jo med på å bidra til dette her, at det blir virkelig en kraft av den hellige ånden som er over dette møtet, som igjen da vil spre seg ut over det som blir sett på, Herre Jesus, enten på smart-tv, på PC eller på smart-telefon. Det er så mange muligheter i dag. Jeg bare priser og takker deg for at vi har fått lov til å bruke den muligheten og ber om virkelig noe velsignet av dem i huset her som har tatt den jobben, Herre Jesus, og virkelig fått dette her til å virke. Jeg tror ikke vi er klar over egentlig hvor mye arbeid som ligger bak. Det er en liten gjeng som har gjort en stor jobb. Jeg takker og priser at du skal velsigne dem tilbake. Jeg legger møte og alt sammen i dine hender, og takker deg på forhånd i Jesu navn. Amen.
hade tänkt att kona mi skulle ha kommit med det glaset så jag fick se vilken flott dam jag är gift med. Men jag vet inte om det är någon kamera som kan gå på henne. Men... Jag nämnde att jag var här för 55 år sedan. Och Sigrun och jag, vi har också varit gift i över 50 år. Så det är härligt. Det är en välsignelse ifrån Gud. Jag har ett ord som jag kan ha som en överskrift över det som jag har fått på mitt hjärta i dag. Och det är Jesus är svaret. Jesus är svaret. Och jag ska läsa ett känt vers ifrån Johannes evangelie, det 14:e kapitel och vers 6. Jesus säger: "Jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till far utan ved mig." Amen. Det finns många behov i världen idag. Och jag är glad för att det finns en som är svaret. Den kända gospelsångaren Andre Crouch, han synger i en sång "Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way." Alltså Jesus är svaret för världen idag. Över ham är det ingen andre. Jesus är vägen. Och jag vill säga lite om vem Jesus är svaret för. Och det kan hända du är akkurat en av dem nå. Det är jag nog så säker på. Som tränger att höra att Jesus är svaret för dig. För han blev svaret för mig. För det första så är Jesus synderes vän och frälser. I Matteus evangelie 11 och vers 19 så står det: "Människosonen kom, han spiser och dricker." Och det var i motsättning till döparen Johannes som var en nazirer och en asket. Det var inte Jesus. Det är någon som felaktigt säger Jesus nazireren, men han var inte nazirer. Han var nazarer, han var från Nazaret. Men han var inte nazirer. Det hade varit vanskligt för oss att förhålla oss till. Hvis Gud skulle uppenbara sig så skulle han göra det genom en asket eller en nazirer. Men Jesus, han var utan synd, men han var allikevel fullt ut människa. Och därför så säger Jesus: "Människosonen kom, han spiser och dricker." Och de säger: "Se för en storheter och vindricker vän med tollare och syndare." Och det var inte någon god attest som fariserna och de skriftlärde gav Jesus. Men det var en titel som Jesus tog emot och som han brukte med frimodighet. För det var helt sant. Han var vän med tollare och syndare. Han var det då och han är det fortsatt. I Lukas evangelie 19 så läser vi om en som blev frälst i Jeriko. Han var övertoller. Han var liten av växt, men han hade stor formue. Han ville gärna se Jesus. Han kunde inte komma till för folkmassorna, det var så många. Så han klättrade upp i ett tre för att få bättre översikt. Och Jesus kom och gick akkurat förbi där hvor han var uppe i treet. Och då ropte han av full hals: "Nu må du komma ner, din store synder." Och då hade väl Zacchaeus dettet ned antagligen och skadat sig väldigt ille. Men han gjorde inte det. Han sa det: "Zacchaeus, stig ned, för idag vill jag gärna vara gäst i ditt hus." Och det var helt uhört det. Och Jesus, han gjorde många ting som för de religiösa var helt uhört. Och han säger varför han gick in till denne tollaren som jo blev frälst. Och som hade både pressat pengar av folk men som gav väldigt god ränta tillbaka på det.
Og han ga halvdelen av alt han eide til fattige, så frelse kom det huset til del. Og da sier Jesus, for menneskesønnen kommet for å lete etter de bortkomne og berge dem. Det Lukas 19:10. Det forteller meg at Jesus, han var og han synderes venn og frelser. Og det står i en stor kontrast til andre religioner. For syndere har ingen venn i andre religioner. Ingen av deres guder eller profeter elsker syndere. Paulus han sier om seg selv, for han var jo religiøs. Han var jo en ultra-ortodoks jøde, Paulus. Men han forfulgte da de kristne. Og derfor så tenkte han at han hadde gjort den største av alle synder, som hadde forfulgt Guds menighet. Og han sier om seg selv i 1. Timoteus brev 1 og vers 15, det et troverdig ord og vel verdt å ta imot, at Kristus Jesus kom til verden for å frelse syndere. Og så sier han, og blant dem jeg. Han sier ikke, var jeg. Er jeg den største? Så om du som hører nå tenker at jeg må være den største synder i denne verden, så du for sent ute, for det en som har tatt den førsteplassen, og det Paulus. Dette så radikalt at det, for det første, det at Gud har en sønn, det uhørt i andre religioner. Og så at denne sønnen har blitt et menneske og gått her nede, og at han da også gikk sammen med syndere og mennesker som ble sett ned på. Og han var ikke bare der for å forkynne for dem og refse dem, men han var der for å vise at han elsket dem og at han ville frelse dem. Så det det revolusjonerende med det kristne budskapet. Det var ikke sånn at Jesus kom for å anerkjenne de syndene de gjorde, men han kom for å vise at han var synderes venn, og han var kommet for å frelse det som var fortapt. Og derfor så var Jesus i så mange selskaper hvor det ble servert mye god mat, og han satt ikke der og pirket i maten for å liksom være litt religiøs, men han forsynte seg rikelig, og han gjorde det for å vise at han satte pris på å være sammen med toller og syndere. Det var akkurat som de sa det, hvorfor gjør mesteren deres det? Og så sier Jesus, det de syke som trenger lege, ikke de friske. Og dermed så sier Jesus at når jeg sammen med syndere, da jeg akkurat som legen som sammen med sine pasienter. Da jeg i mitt rette element. Da jeg der med det jeg kommet for å gjøre. Det andre som henger nøye sammen med det at Jesus de sykes venn og helbreder. Og han de plagedes venn og befrier. I Apostlenes gjerninger 10:38 så sier Peter, Jesus fra Nazaret ble salvet av Gud med hellig ånd og kraft, og han gikk omkring overalt og gjorde vel og helbredet alle som var underkuet av djevelen, for Gud var med ham. Vi kunne gjerne si, for Gud ville det. Det at Jesus gikk omkring og helbredet syke, det var fordi det var Guds vilje å helbrede dem. Det ikke Gud som opphavet til sykdommen, men Gud har gjennom Jesus gitt muligheten til å bli helbredet. Og alle evangeliene spekka med beretninger om Jesus som de sykes venn og helbreder. Og han var også de demonplagedes venn og befrier. Og jeg skal ta et par situasjonsbilder. Det ene fra Lukas 6 og vers 17. Der står det, sammen med dem gikk han ned igjen og stanset på en slette.
Det var samlet en stor flokk av disiplene hans og en stor mengde mennesker fra hele Judea og Jerusalem og fra kyststrøkene ved Tyros og Sidon. De var kommet for å høre ham og bli helbredet for sine sykdommer. Også dem som var plaget av urene ånder gjorde han friske. Og alle i mengden prøvde å få røre ved ham, for det gikk ut fra ham en kraft som helbredet en og annen, nei, som helbredet alle. Og hvorfor skjedde det? Fordi Gud ville det. Det var derfor Jesus var salvet med den hellige ånd. Det var derfor Gud var med han og stadfestet den tjenesten som han hadde. Og du kan også lese fra Matteus evangeliet, det 4. kapittel, og fra vers 23. Dette er noen av de favorittversene mine, fordi at her beskrives Jesus som den store legen. Siden dro Jesus omkring i hele Galilea. Han underviste i synagogene deres, forkynte evangeliet om riket og helbredet all sykdom og plage hos folket. Ryktet om han spredte seg over hele Syria, og de kom til ham med alle som hadde vondt og led av forskjellige sykdommer og plager, både de som hadde onde ånder, de månesyke og de lamme, og han helbredet dem. Store folkemengder fulgte ham fra Galilea og Dekapolis, fra Jerusalem og Judea og fra landet bortenfor Jordan. Noen ganger så hadde Jesus stormøte ved Galileasjøen, eller Genesaretsjøen, og der også forkynte han evangeliet og helbredet syke. Det gjorde Jesus da, og det gjør Jesus i dag. Og det som er sterkt er at når du hører dette budskapet og tar imot det, så kan du oppleve å møte Jesus som vennen som frelser deg fra all din synd. Og du kan også oppleve han som helbreder ifra all sykdom. Og det er vært min bønn innenfor det møtet her, at det skal flyte frelse, og det skal flyte legedom til deg som hører på. Så Jesus, han er svaret. Gud løste verdens syndeproblem gjennom Jesus på Golgata. Og Gud løste verdens sykdomsproblem med Jesus på Golgata. Og så er det en tredje side som jeg er veldig glad for. Når jeg nevnte at jeg kom hit som forkynner, bare 18 år gammel, så var det en ting som gjorde at jeg var sikker på at Herren kunne bruke meg, og det var for han hadde fylt meg med den hellige ånd. Og Jesus, han er de kraftløse kristnes venn og åndsdøper. Det er noen som er veldig opptatt med det, at de skal liksom fremheve at det er så mange tørre kristne, det er så mange kristne som har liten kraft, og folk sitter og hører på det, og de krymper der i stolen hvor de sitter, og var kanskje små når de kom, men de er enda mindre når de går. Det skal du få slippe i kveld. Og det har vi ikke, jeg har ikke fått den tjenesten, og ingen har fått den heller. Men Jesus, han er de kraftløse kristnes venn og åndsdøper. Johannes døperen sa om Jesus i Johannes 1,33, «Ham du ser ånden dale nedover og bli hos, han er det som døper med, eller kan også sies i, den hellige ånd.» Jesus sa til sine disipler, før han for hjem til himmelen, «Dere skal bli i byen, altså i Jerusalem, til dere blir utrustet eller ikledd kraft fra det høye.» Og så er det noen som sier det at ja, men det her, det var noe som skjedde en gang for alle. Nei, takk og lov, det skjer igjen og igjen. Jeg var ikke til stede på pinsedag, men jeg hadde min pinsedag i forstanderleiligheten i Langes gate i Drammen, hvor min far var forstander i misjonskirken der. Der møtte jeg Jesus som min åndsdøper. Det var ingen predikanter i rommet, men Jesus var der, for det er han som døper i den hellige ånd. Og Jesus sier til disiplene i apostelgjerningene 1, 5 og 8, «For Johannes døpte med vann,
men dere skal om noen få dager bli døpt i den hellige ånd. La det være en profetisk hilsen til deg, som kjenner deg kraftløs og svak. Og du bør ikke vente noen dager heller, for alt er ferdig. Du kan ta imot den hellige ånds kraft mens du hører budskapet i kveld. Men dere skal få kraft når den hellige ånd kommer over dere, og dere skal være mine vitner i Jerusalem og hele Judea, i Samaria og helt til jordens ende. Og dette er noe som fortsatt pågår for fullt. Vi synger i en sang som jeg synes er veldig fin. For Gud er den samme som fordum, og Jesus er virksom på jord. Han frelser og døper i ånden, helbreder de syke som tror. Det vokste jeg opp med. Når jeg fikk min dåp i den hellige ånd, da var jeg i en sammenheng hvor det ble forkynt og praktisert, og det er jeg veldig glad for. Og jeg er veldig glad for å ha vokst opp i et hjem med en far som ikke var predikant bare, og en god kristen, men han var en døpt i ånden forkynner. Og det samme var tilfellet med min mor. Jesus døpte meg i ånden for nesten 60 år siden, og hver dag siden så har den kraftkilden vært tilgjengelig for meg. Jeg trengte det i dag, innenfor det møtet her, og jeg fikk det. For Jesus sier, den som tror på meg fra hans indre skal det, som skriften har sagt, rinne elver av levende vann. Og det sa han om den hellige ånd som de som trodde på ham skulle få. Den muligheten er det, ikke bare å komme med et tomt kar og få litt vann i en kopp, men du kan få innlagt vann. Du slipper å gå og hente i bøtter og kar noe av denne velsignelsen, men du kan få oppleve at det blir lagt inn i ditt indre, en kilde ved den hellige ånd som veller fram. Den siste tingen jeg vil nevne, det er at Jesus er de dødes venn. Det høres kanskje rart ut, men han åpenbarte seg som de dødes venn og oppreiser. Det var ikke sånn at Jesus først og fremst gikk i begravelse for å trøste de som sørga. Da Jesus vandret her på jord, så var han, så langt jeg kan se ut fra evangeliene, i tre begravelser. Den ene var enkens sønn i Nain, som du kan lese om i Lukas 7. For det står at mens Jesus kom der til Nain, så var det et gravfølge som kom. Det var en mor som skulle begrave sin eneste sønn, og hun var enke. Og da ble Jesus grepet av medfølelse, så han gikk bort til denne båren. Og så var det ikke det at han sa det at du, jeg synes veldig synd på deg til moren, men han gikk bort til den døde. Og så sa han, du unge mann, jeg sier deg, stå opp. Så det ble ingen begravelse for den unge mannen. Det ble bokstavlig talt en oppstandelse. Og så kan du lese et annet tilfelle i Lukas 8. Der var det en synagogeforstander som hadde en datter som lå for døden. Og han kom til Jesus og sa, kan du komme og helbrede henne? Og Jesus sa, det vil jeg. Og mens de var på vei, så ble Jesus oppholdt av en kvinne som var blodsyk og hadde vært det i 18 år. Og hun hadde lidd mye, og hun var egentlig å regne som en uren som ikke kunne omgås med folk. Nå begynner vi å snakke litt om disse distansene som skal være mellom mennesker. Men hun skulle holde seg unna offentlige forsamlinger, for hun var uren på grunn av sin blodsykdom. Men hun tenkte, hvis jeg bare kan komme bakfra og røre ved kanten av kappen hans, så blir jeg frisk. Og hun ikke bare tenkte det, for det er mange som tenker som så, i kveld kunne jeg gå fram til forbønn og bli bedt for, men hun handlet på sin tro. Hun ikke bare tenkte det i sitt hjerte og sa det til seg selv, men hun handlet, og i det samme hun rørte ved denne kappen. Det står faktisk at hun rørte også ved dusken som Jesus hadde nederst på denne kappen, som er et bilde på Guds ord, så ble hun momentant helbredet. Og Jesus kjente kraften, gikk ut ifra ham. Og han sier, hvem var det som rørte ved meg? Og folk, de trengte seg på ham på alle kanter,
Men Jesus sier det var en som rørte ved meg. Det vil si, det var en som ikke bare tilfeldig var bort på i kontakt med Jesus, men som rørte ved han i tro, og dermed ble koblet til den kraften som fløt ifra Jesus. Og hun ble momentant helbreda, og hun fikk sine synder tilgitt også. Og imens det skjedde, så døde denne synagogeforstanderens datter. Og da sa de til synagogeforstanderen, nå må ikke bry mesteren lenger, datteren din er død. Og det som Jesus i grunnen var kommet for, det var et sykebesøk. I stedet så kom han nå til en som var død. Og hva er det Jesus sier til denne faren? Han sier, frykt ikke, bare tro. Det er sterkt å få høre. Og denne mannen, han åpna huset for Jesus. Jesus tok med seg Peter, Jakob og Johannes, og så gikk han inn til denne piken, og så sier han, du lille pike, jeg sier deg, stå opp. Talita kumi. Og hun reiste seg helbredet, og han ga henne til sine foreldre. Og legg merke til hvor rolig Jesus var. Han sier, la henne få noe å spise. Det er min Jesus. Jeg elsker han for den han er. For han er de dødes venn og oppreiser. Og den tredje begravelsen som Jesus var i, det var begravelsen til Lazarus, som var hans gode venn. Og der hadde han blitt sendt bud på for å be for ham mens han var syk. Men Jesus drøyde. Drøyde en dag, to dager, tre dager. Så du kan si det, han kom for sent til begravelsen. Men han kom ikke for sent til å åpenbare sin herlighet. For når Jesus kom dit, så sa han til søsteren, hvis du tror, skal du få se Guds herlighet. Og Guds herlighet var ikke det at Lazarus var i graven og hadde vært det i fire dager. Men herligheten var at han kom ut derifra, lys, levende. Og det var det Jesus var egentlig ute etter. Han ventet i tre dager for at undret skulle bli større. Og så åpenbarte han sin herlighet. Altså, han var i tre begravelser og ødela alle tre. Men du skjønner, bare den kristne tro har en frelser som vekker opp døde. Og jeg er glad for at det er heller ikke over. For du skjønner, historiens største oppvekkelse av døde er nært forestående. Og hvis jeg skulle ikke lenger eller leve når Jesus kommer igjen, være blant dem sånn som min far og min mor, så vil jeg oppleve at når Jesus kommer, så vil de døde i Kristus først stå opp med nye legemer. Og det blir en masse oppvekkelse av døde, som ikke det har vært maken til i historien, hvor alle som er døde i troen på Jesus Kristus skal stå opp og få nye legemer, akkurat som det Jesus fikk i oppstandelsen. De døde i Kristus skal stå opp først. Derfor skal jeg en dag få møte min far og min mor. Vi hadde det herlig her nede. Vi kommer ikke til å få det mindre herlig i himmelen. For de som har tatt imot Jesus her i tiden, vil også få være sammen med alle de frelste i evigheten. Jesus, han var svaret på menneskers nød. Og Jesus er svaret på menneskers nød. I endetiden så vil det bli en stadig tiltagende nød. Og da er jeg glad for å si at Jesus er svaret. Det er jo sånn at et av de store urostedene i verden, det er Midtøsten, og det er Israel. Og det er sånn at Israel, de venter på sin Messias. Og du skjønner, han kommer. Han kommer. Han kommer først for å hente sin menighet, og så kommer han, etter trengselstiden er over, så kommer han for å frelse Israel. Så de kommer til å få oppleve at han er svaret også for dem. Hvem er det som er svaret for endetidens stadig tiltagende nød? Det er Jesus. Vet du hva som kan redde denne verden? Det er Jesu komme. Det er Jesu gjenkomst. Det er at kongen kommer. I dag er det djevelen som er denne verdens fyrste, og han har ranet til seg makten, og han har egentlig ingen rett til å herske her. Og han er allerede beseiret.
ifølge Jesus han allerede kastet ut. Men den rette kongen kommer snart. I dag det mange som setter sin lit til forskjellige ting som mennesker kan gjøre, politiske ideologier, nyvinninger innenfor det medisinske området og så videre. Mitt håp, det Jesus. Han svaret på verdens problemer. Det tørr luft her, men det det eneste som tørt hos meg også. Hva det vi kristne har for oppdrag nå i denne tid? Ganske enkelt. Det som Elisabeth sang om her, bare gi meg Jesus. Det det som de kristnes oppdrag. Gi mennesker Jesus. Og til det trenger vi den hellige ånds hjelp og kraft. Og det vil han gjerne gi, for i de siste dager vil Gud utøse sin ånd over alle mennesker. Og det betyr at mennesker i dag som syndere, de vil møte en venn og en frelser i Jesus Kristus. Og de vil møte han der hvor de frelste forkynner evangeliet. Og så han fortsatt i sykes venn og helbreder. Og jeg har bedt om det at mennesker skal bli frelst gjennom møtet her og forkynnelsen og det som skjer nå. Og jeg har også bedt om at Guds helbredende kraft skal flyte til deg der hvor du og helbrede deg. For det vil Gud, og det har Jesus salvet oss til å forkynne. Og så han de kraftløse kristnes venn og åndsdøper. Du skjønner, det håpløst å prøve å tjene Herren og forkynne hans ord uten den hellige ånds kraft. Jeg veldig glad for at jeg ikke har prøvd. Og jeg har ikke tenkt å begynne nå. Nei. Jeg så avhengig av den hellige ånd. Og det en som gjerne villig til å møte våre behov og fylle oss med kraft, så det den hellige ånd. Og han her, hos oss nå. Han kan møte deg der hvor du Det ingen spesielle ting som må forberedes for at du kan bli fylt av den hellige ånd. Du kan ta imot den hellige ånd helt avslappet akkurat der hvor du nå, for det Guds vilje at du skal bli fylt av den hellige ånd, så du kan være et vittne for Jesus i denne tid. Og så det vidunderlig å vite at enten vi lever eller vi dør, så hører vi Herren til. Og det ikke sånn at kirkegården blir det siste for meg. Den blir ikke et punktum, den blir et kolon. Det noe bak død og grav, og det takket være Jesus. Den oppstandende, levende Jesus kommer igjen for å hente deg og meg hjem til himlen der han Jesus, Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus svaret. Amen. Takker deg, Herre, for ditt ord. Takker deg, Hellige Ånd, for at du vil la det ordet nå gå inn rett i menneskers situasjon. Og at mennesker som nå har kjent, ja, men jeg en så stor synder, ja, da de i hvert fall kvalifisert til å bli frelst. For det var bare de som Jesus kom for å frelse syndere. Han kom ikke for å kalle de rettferdige. Så de som mener å være rettferdige, for dem det ingen frelse. Men alle syndere kan få møte Jesus i dag. Og jeg takker deg for du de sykes venn og helbreder. Og jeg ber at evangeliet skal forkynnes i ånd og kraft av din menighet over hele verden. Så mange blir frelst og mange blir helbredet. Og ditt rike går fram. Og så du den som løser bundene og setter plagene i frihet. Takker deg fordi du fortsatt den som døper i den hellige ånd. Takk for det ikke har noe med kirkesamfunnet å gjøre, men det har noe med din frelsesplan å gjøre. Pinsen var en naturlig følge efter påsken. Guds oliven ble knust i Getsemanes oljepresse, og oljen fløt på pinsedag, og den har flytt siden. Takk for at mennesker kan få møte deg nå og bli fylt av den hellige ånd, bli utrustet så de kan være med å vinne sin familie og sine venner for evangeliet og for himmelen. Priser deg for det. Takk for det at snart så bryster skyen, og så kommer du igjen. Du skal hente din menighet. Takk for vi slipper å vente på antikrist og den store trengsel, men vi venter på at skyen brister, og du kommer. Og det blir himmelen for meg. Det blir å se deg og være sammen med deg. I Jesu navn. Amen.
Du skal vite at jeg elsker deg, sier Herren. Jeg gikk i døden for deg, for at du ikke skal dø i din synd, men for at du skal bli frelst, at du skal bli et Guds barn, at du skal få retten til å være Guds barn, og være reddet og frelst for evigheten, men samtidig ha kommet inn i samfunnet meg, som selve livet. Du behøver ikke å spekulere på hvorfor du syk. Du behøver ikke å tenke på hva du måtte ha gjort galt, men du kan tenke på en som også tatt din sykdom på seg, og som har gitt deg legedom ved sine sår, og det Jesus Kristus. Og du kan åpne ditt hjerte for meg, sier Herren, for jeg der hos deg, også for å helbrede deg. Og du så hvordan disiplene var før pinsedagen, hvor svake de var, hvor feilende de var, hvor feige de var. Men så kommer den hellige ånd, så utøste jeg den over dem, og så skjedde forvandlingen. Det gjorde jeg da, og det gjør jeg fortsatt. Du skulle bli forundret hvis du visste hvor mange som jeg i disse dager frelser, helbreder og døper i den hellige ånd. Og du skal ikke bare høre om det og lese om det, men du kan få erfare det, sier Herren, for jeg vil at du skal få del i det. Jeg svaret for deg. Amen. Det var et budskap i tunger, med tydning, hvis du ukjent med det. Men det har vi som en del av gudstjenesten. Amen. Og vi har tenkt å fortsette med det. Vi får litt sang nå av salig blanding. Me
Håper det mora du nå skal høre kan forandre livet ditt. Det kjem fra Guds eget hjerte som den sanne kjærlighet. Du kjenner han kanskje ikke, men han veit alt om deg. For han ga sitt liv på korset, åpna frelsens veg for deg. Ja, Jesus, du han mektig, han kan løse alle bånd og lede deg på vegen. Du trygg i Herrens hånd. Ja, alle vil han ha med på vegen heim til seg. Ja, Jesus han livet og sannheten for meg. Det så mange valg i livet, og det lett å velge feil. Han har alltid søkt ditt hjerte, der opp til deg å svare ja. Hans plan for din framtid alltid fylt med håp. Vel Jesus, ja, velg livet, og du himmelen som mål. Ja, Jesus han mektig, han kan løse alle bånd og lede deg på vegen. Du trygg i Herrens hånd. Ja, alle vil han ha med på vegen heim til seg. Ja, Jesus han livet og sannheten for deg. Jesus, jeg veit du ser ned til meg, og jeg ber ei bønn til deg. Legg hele armen rundt meg og led meg den rette vei. Det så mange ting jeg sliter med, og som jeg ikke kan forstå. Men nå må du ta helt over, vis meg vegen jeg skal gå. Ja, Jesus, du mektig til å løse alle bånd og led meg nå på vegen, så jeg kan brukes ved din nåd. Det så mange jeg vil ha med på vegen heim til deg. Så hjelp meg til å vitne og lede dem til deg. Ja, hjelp meg til å vitne og lede dem til deg. Nå må det være kommet fram hvis dere ønsker å bli bedt for, så muligheten der. Så vær så god hvis du ønsker å komme fram. Så jeg synger en annen sang som handler om himmelen, eller hva himmelen, det just hva himmelen for meg. Det egentlig en gammel amerikansk country-gospel-sang som jeg tror det han Leif Solheim som har skrevet den over til norsk, som prøver den. Et land hvor ingen sykdom, sorg og tårer, ei heller sult, vold og krig og død.
kjærlighet og godhet råder. Ja, det just hva himlen for meg. Der jubelsangen alltid høylig tone fra skaren som kledd i renes gul. Vi alle priser Jesus, vår forsoner. Ja, det just hva himlen for meg. Og hvilken stund tenk møte sine kjære som valgte selv å gå den smale vei. Vi sammen da i evighet skal være. Ja, det just hva himlen for meg. Der jubelsangen alltid høylig tone fra skaren som kledd i rene skuru. Vi alle priser Jesus, vår forsone. Ja, det just hva himlen for meg. Det blir nok mange frelste navn i himlen. Apostler og profeter blir nok der. Men en spesiell der iblant vrimlen. Ja, Jesus hva himlen for meg. Der jubelsangen alltid heilig tone fra skaren som kledd i rene skuru. Vi alle priser Jesus, vår forsoner. Ja, det just hva himlen for meg. Ja, det just hva himlen for meg. Det blir nok mange kjente navn i himmelen. Apostler og
Ja, Jesus hva himlen for meg. Fra skaren som klett i rene skru. Vi alle priser Jesus, vår forsoner. Ja, det just hva himlen. Det